I Kulturdrikk legger vi ut på eventyr på jakt etter de deiligste dråpene verden har å by på. Vin, brygg, ildvann og alt annet som verdt å leske garn med. I denne episoden skal vi til et område vi nordmenn har trykt til vårt bryst de siste årene, nemlig Jura. Dette langstrakte vinområdet på ca. 80 kilometer fra nord til sør og ligger på grenser mellom Frankrike og Schweiz, 250-400 meter over havet, i prealpene som Jurafjellene tilhører. Med Burgund som nærmeste nabo skulle man tro at vinstilen var noenlunde lik, men klimaet her veldig ulikt, og dette påvirker vinstilen. Det fem godkjente druer i regionen. Chardonnay, Sauvignon, Pulsar, Trossard og Pinot Noir. Regioner får kooperativer, men mange familieeide gårder med lang historikk. Vi skal møte tre av dem og få et inntrykk av hva Jura har å tilby. Tidlig morgen, vi har akkurat spist frokost. Pitteliten, charmerende liten fransk landsby på en høyde I Jura. Jon Kåre inne og skal hente vinbonden. Skal vi prøve å lære litt om Jura. Der har vi den. Vi I den bittelille byen Montaigu. Her med Jean Etienne fra Domaine Pinier. De lager fantastiske viner her I Jura. Og vi skal finne litt ut av hva de lager vinene sine av, hva druer det hvordan de gjør det, har de noen spesielle ting. Og så skal vi selvfølgelig smake litt. The vignes are in a small valley. We say it's reculé. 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 It's a small valley. They go in the mountain from a million and million and of years. Course. Yes. Yes. It's a typical of Jura. We say reculé. Reculé. So that's, je recule. Yeah. So that's. Je recule. Yeah. J'avance. Oh, je recule. Ah. Okay. Voilà. Det vinbonden prøver å forklare et geologisk fenomen som særegent for Jura. Under siste istid ble det dannet en rekke korte, djupe daler som skjer gjennom de mektige fjellene. I disse dalene har det så oppstått et unikt mikroklima som ideelt for vindruene som dyrkes her. Det very typical for Jura. Yes, yes, typical okay. of Jura. It's very good for the vineyards. It's very warm. We have no wind and no cold winter during the winter. Oh, okay. And it's very good for the vineyards. Yes. Okay. Excellent. We cut the grapes with the hands only, and we have two new press and we press very slowly, one press in the morning and one press in the afternoon. Okay. So what's the why the slow? Is it that to get more of the juices? Yes, yes, more and better juice. Yes, okay. Yes. For jeg som brygger øl hjemme, så kan du se, kjenne opp igjen boblinger I tanken her. Det var 10 dager jo bare siden de høstet siste bit. Herregud. Åh, her lukter den. Skikkelig godt. Oi. Wow. It's a lot of work to choose all the grapes with the hand. Ganske intenst, syrligt og bittert. Og så kjenner du litt alkohol, men ikke mye. Ja. Åh, det mye smak her, altså. Steinen også veldig sånn, spesiell, den gir liksom bitterhet. Vinbønder alltid veldig entusiastisk, og det ikke alt som like spennende for oss å få med oss. Og så har vi nå så ble Jon Kåre dratt med for å se på en eller annen liten maskin for å klippe noen spesielle busker. Det kult, men jeg kan ikke vise alt. This is quite amazing. Yes, yes. The cellar is founded during the 13th century by monks. It was Carthusian monks. Yes. Okay, excellent. Det har sittet noen flotte vinkjellere I vår tid, Finn-Erik, men føler vel dette her noe av det flotteste som har sitt? En sånn gotisk stil. Det veldig tydelig. Masse sånn utskjæringer. Siden 1300-tallet har det bare vært to eiere av dette fantastiske vinkjelleren og denne vingården. 14 hektar, samme familien.
siden 1300-tallet då, först munkar och sedan 1700-talet den familjen. Och det visar ju alltså då har det gått igen och igen hållit in så traditionerna blivit hållt vid lika. Utroligt flott. What are the characteristics for the wines of the Jura? The Jura product typical wine. For the white wine you have flower wine. Mm-hmm. We produce two typical wine with flow. Yes. With flow. Og det her Jura skiller seg kraftig fra andre vinproduserende regioner. For, som Marie-Florence Pinier sier, lager de to ulike vinstiler her. En såkalt blomstervin, som det vi kjenner som normalvin, og en såkalt florvin, som ikke ligner på noe annet som har smakt. When we produce flower wine, we topping up every week all the Bavaroos. We have no air in the Bavaroos, and the wine is more flower. Okay. Okay. Yeah. And when we want to have a flow, we don't topping up. Så dette her er altså flår. Det vanskelig å forklare egentlig. Jeg vet ikke om jeg har et godt norsk ord for det, men det som skjer da inne i vinen, så fordamper jo en del, og det englenes andel, som det heter. Og så legger det seg et lag med gjær over vinen, som beskytter vinen. Og det laget da, det heter flår. Og det dette da gir en veldig karakteristikk til vinen. Den blir litt på godt vinspråk så heter det oksidert. Kan man si det blir litt sånn bitter smak kanskje, som går litt mot nøtter og litt ost, litt sånn god faste comté-ost, det kan minne litt om. Og gir vinene fra Jura-området da en egen helt spesiell karakter. Før vi stikker, åpner vinbonden en flaske med gull som hans bestefar har lagt. Den i florstilen og fra 1975. Og her det ost, vet du. Ja. Herlighet. Som hos blue cheese. Se på den fargen der, da. Det spesielt. Det annerledes. Det noe helt annet enn noen vin som du kan drikke. Det helt tørt. Ikke noe sødme i det. Og så det der, altså, den litt sånn gammel ost. Det der det smaker. Det mye frukt, vet du, men... Det høres jo veldig spesielt ut å drikke flytende ost, for å si det forsiktig. Nydelig, intense syre. Og du bare merker at det har skriket med mat. Min farmor hadde en sånn kokskjeller. Ja, skjønner. Og i den kokskjelleren lukta det litt av det her, altså. Mm. Det var en av merkelig grunn. Den mest berømte vinen fra Jura er Van Jean. En meget spesiell vin som de lager for hele Jura, men kanskje den aller beste lager i denne fantastiske landsbyen her. Château-Chalon, kanskje den vakreste landsbyen i hele Frankrike. Her skal vi møte Domaine Berthed-Bondet og finne ut hva er så spesielt med Van Jean. Vin jaune is made with Sauvignon. It's a very special white grape which exists only in the Jura. Den mest karakteristiske druen i regionen heter Sauvignon. Den særegen for Jura og bidrar til den spesielle vinstilen de har her. This vin jaune is then vinified as a classical white wine, but after that it is aged in barrel for a very long time. Mm-hmm. It is aged 6 years and 3 months minimum. Yeah. So there is a minimum, there is no maximum. No. We can wait 10 years if we like, okay. But it's long enough, long 6 years. Right. When you leave the wine in contact with oxygen, mm-hmm. usually it means the wine goes bad, but here it yes. actually brings something new to it. Yes, exactly. Mm. It's working only here in the Jura because we have those special yeasts. Ah, okay. Mm-hmm. But indeed, in any other region, for instance, if you make the similar experiment, it will be bad. Yes. Og så kan vi jo lure da, hvordan de fant på denne mildt sagt spesielle metoden å lage vin på. There are a few stories that
somebody would have forget to top up the barrel, and after a few years discover the result, or somebody went to war and when he came back it was not topped up. Well, there are a few stories, but nobody knows exactly. This wine has started to be made in the Middle Age, so it's complicated. Bare lukta og gå i sånne vinkjeller, sånn her der tønnelig. Jeg bare helt magisk, altså. Jeg elsker det. Jeg blir forelsket med rattet rundt i en sånn kjeller. Den siste produsenten vi skal møte sverger til noe som ganske uvanlig i vinverden. Han gjerer vinen på eiketønner kontra ståltanker som vanlig. What does that do to the wines? Do they give it to himself? Well, my goal is not, as you can see, I don't have any new barrel, oak. So my goal is I don't want to give an oaky taste to my wine. It's not my goal. But the wood is interesting because the contact between the wine and the lees is higher in the barrel than in the tank. Yeah. That's the first point. And the second point is that the wood is living. That means the oxygen could pass across the wood, and then that helps the wine to have better structure. Right. Jeg tror kanskje det første gangen vi har vært hos noen som gjør gjæringen på tønnen. Hvis du legger merke til noe her, så er det jo ingen lås, vannlås, sånn som du kjenner fra når du brygger øl. Så her går bare luft og gjæring og rett opp. It's natural yeast. I don't use any yeast for the fermentation, so it's a spontaneous fermentation. Og det er ikke bare gjeringsprosessen hans som skiller seg. For Florent Rove mener den oksidative stilen, altså den vi har snakket om som flår, står i veien for potensialet til juravinene. Yeah, from my point of view, that is culture more than typicity of a terroir, you know? Yeah. My way to express the typicity is to express it in a fresher way. Jeg har vært hos to vinmakere som jobber med den tradisjonelle oksiderte stilen. Så er det denne fyren da, som mener at det forstyrrer nesten litt vinmaking, at det har mer med tradisjonen vi har her, enn det gjør kanskje vinene godt. Det er spennende, altså. Vinmarkene i Jura består stort sett av leire i lavlandet og kalkstein for de som ligger høyest opp. I tillegg viser Florent oss noe annet som krydrer vinene her. We had a lot of fossils too, marine fossils, because here in this area, I mean in the Jura, globally in the Jura, 2 million more or less, 200 million years ago, there were an ocean here. Okay. Yeah. So this soil is very, very typical of the Jura terroirs. Et forsteina skjell fra Jura-tida. Med tre vingårder bak oss og bilen stappfull av vin, tar med det som et tegn på at det er tid for smaking. På denne smakingen her, så skal vi da smake først det vi har kalt for flower, eller blomsterviner. Blomsterviner. Og så skal vi smake florviner. Og så skal vi smake vin jaune. Først Chardonnay. Fra hvilken er dette? Nå er vi hos Richard. Det er i Arbois. En paradis. Vinmark med utsikt ned mot Arbois. Fersken melon. Melon, ja. Oi, sånn. Citrus. Og apelsin. Herregud. Jeg synes det er veldig fine og solide syre som er med på renskabonen. Jeg synes at syre er veldig til stede. Tøffere, men likevel er det modne sitrussyre der. Det er ofte mange synes at det med syre å komme i veien gjør at det brenner i halsen. Liksom. Får du magen opp? Ja, det er det, for da har du drukket dårlig vin. Da har du kjøpt en dårlig produsent. Ja. Pinier. Ja. Ganske liten produksjon. Ja. Litt mer modenhet her, sant? Det, han har jo hatt det på eikefat. Nei, den var så bare på terrakotta, ja. Dette egget, som jo er veldig spesielt, som er helt nytt nå. Kontinuerlig bevegelse inni egget.
men veldig god syre. Masse sitroner og appelsin. Røde toner også, synes jeg. Friske bringebær også. Ja. Elegant, strukturert. Hvis folk lurer på hva liksom, man mener med strukturert, så er det at det er akkurat som vin vet hva den skal når den kommer inn i munnen. Ja. Det er ikke en sånn ustyrlig unge som bare raller rundt. Hva, før vi går over på de flår, så skal vi smake en Sauvignon. Minner litt i look om Chardonnay, men er tøffere. Skallet er hardere. Så jeg med meg to blader fra vingården. Her har vi Chardonnay. Chardonnay-blad? Ja. Så er det ganske sånn fint, nydelig grønn farge. Så ser du at den er ganske like Sauvignon. Så ser du at den er litt sånn, sånn rygglitte. Ja, litt sånn kvisatt. Ja, rett og slett. Og igjen, syre. Mm. Men jeg synes den er litt mindre enn ja, jeg helt enig. Og så synes jeg syre er ikke så til stede i begynnelsen. Mm, gøy. Mm. Du skjønner at dette her er troublemakeren i gjengen, ja. Altså. Vi har to, en tradisjon, der de har lukket tre år på dette flåret. Du, før du gikk til, hvis det var mor di som slappte nasen her i her, tenk som du var henne, så hva tror du hun ville sagt? Mamma ville ha for en gang skyld gå på pol og sagt at denne vinen er ødelagt. Ja. Det er nøtter? Ja, ingen frukt. Det er nesten som at det ikke skulle vært en gul vin. Nei, sant? Dette er brunt. Brunt, ja. Ja. Å, det er deilig hasselnøtter. Ha? Mm. Første gang du smaker dette her, så er det unektelig spesielt. Men det er virkelig godt, altså. Mm, det er helt fantastisk. Men enig med deg, hasselnøtter. Mm. Hva i all verden spiser du til det her? Oster, selvfølgelig. Ost, ja. Mm. Kom te fra Jura. Fra Jura. Ja. Vet du hva? Der du ville kunne ha valgt en lett rødvin, ja. Kunne her erstatte det med en sånn type vin. Absolutt. Ok. Da er det toppvin. Dette er da den Vignon. Og her er det bare den her, bare mer. Ja. Det er bare mye mer ekstremt, og det er mer galskap. Men jeg synes det nå blir det gøyere og gøyere. Ja, helt enig. Du får litt sånn kjeller og bod og klesskapet til farmor. Og jeg får noe sånn gammelt tøy. Ja. Bare vare og vare og vare og vare. Se der, ja. En comté. Ja. Tar du vinen, og så er det en av de gangene da. Der osten og vinen blir bedre. Herregud. Det er sånn karamell på slutten, vet du. Ja. Du kjenner at de akkurat sånn osten kjemper og vin kjemper, og så til slutt så blir den bare sammen. Hva skal vi konkludere med, Finn-Erik, når vi nå har toppvinen fra Jura? Det er jo en grunn til at Jura er blitt ganske trendy og populært hjemme i Norge, for det er spennende. De har så mye å by på, det er så mye forskjellig. Stort spenn. Og så er det i en prisklasse som fortsatt er spiselig. Da tror jeg vi sier takk for oss for denne episoden av Kulturdrikke. Skål! Får vi drikke opp resten av vinen med, da? Mm.